Det er innmari fint å slå mannfolk av jungen, da. Ja. Mens storfamilien handler, slår pensjonistene seg løs. Nei, da var den da dum. Fred Åge og Chris koser seg på stranda. Jeg løper ut det! Drammens gutta konkurrerer om den gyllene musefellen. Den som da tar flest mus får den her i slutten av uten. Og Svein og Gunnar går bananas på strandfest. Der er det party, der er det party! Charterfeber, tirsdag 21.30 på TV3.